Jeg skriver risikabelt tett på mitt eget liv. Kommer en leser som virkelig har opplevd novellene mine for første gang hit til gards, vil hun umiddelbart kjenne seg igjen. Hun kan bare stanse på turene og se seg omkring, så vil novelle etter novelle dukke opp i hukommelsen hennes. Se, der har hun den digre lønna som gardsgutten Valund klatret til topps i en stjerneslokt oktobernatt i 1948, slik hun leste om i tittelnovellen Blinddøra. Og se der, like nedenfor låven, har hun Gamletun, hvor jeg harvet fram en glemt folkevise av Åkermolla under våronna i 1991. Og der ser hun den spøkelseshvite hovedbygningen i sveitserstil, som det er hendt så mye grøssrakt i. Og hun kulser når hun kommer til å huske at en låst blinddør i dette huset gjemmer skrekk som er blitt fortrengt i generasjoner. Når hun ser stabbursloftet, kommer hun til å tenke på budeia Olga, som om lørdagsnettene pleide å ha en buktende buorm med seg i halmsenga på loftet for å slippe en plagsom frier. Gardshusa og markene omkring gir henne mange minnelser, for hun står nemlig på hovedscenen i det som noen har kalt mitt litterære teater. Stabbursloftet, det messinggule eldhuset og alt annet hun får øye på er pinlig nøyaktig slik som novellene beskriver. Velkommen. Du har ikke vært her før, du? Jo, men det er bare mens jeg leser novellene dine. Så du har lest noe? Du skriver risikabelt tett på ditt eget liv, sier du her i novella di. Hvor går skillet ditt mellom fiksjon og realisme? Nei, den grensa, den er vanskelig å trekke. Og jeg vet ikke om jeg er interessert i å trekke den. Jeg plogger helt i å si om at jeg tror på novella. Og novella tror på seg selv. 5 år har gått siden Hans Herbjørnsrud ga ut sin forrige bok «Vi vet så mye». Nå er manuset til hans 7. novellesamling levert til forlaget, og til høsten er den å finne i butikkhyllene. Den kommer i september, den nye boka. Den heter «Brønnene», og den inneholder 5 noveller. 2 korte, og 3 lange. I 1997 kom Blinddøra ut. Novellesamlingen og tittelnovellen skulle være med på å etablere Herbjørnsrud blant de ypperste novellistene i landet. Inspirasjonen er hentet fra gården og en blinddør som har vært låst siden 1880-årene. Ja, bakom for meg så har jeg blinddøra, som jeg dynn ifra 1700-tallet. Og det var nevne på blinddøra på novellesamlinga som kom i 1997, på både samlinga og den lengste og mest kjente novella i den samlinga. Og den handler om det han dynner, og det som gjemmer seg av nifse ting bak meg nå. Herbjørnsruds lidenskap i livet er selvfølgelig skriving, og en lidenskap skal gjøres grundig og med en god porsjon glede. Jeg er helt opplagt når jeg skriver. Jeg er helt forberedt på det, og jeg skriver nærmest i en slags rus. Det er i alle fall da jeg skriver best. Så det er helt glede knyttet til skriving. Forfatternes forfatter har han blitt kalt, og har blitt hedret med en rekke priser og prisnominasjoner for sitt forfatterskap. Han har hentet hjem både Kritikerprisen og Aschehougprisen, i tillegg til å ha blitt nominert til Nordisk Råds litteraturpris ved 2 anledninger. Gjør det høye kunstneriske nivået det vanskelig for den gjengse leser å ta til seg Herbjørnsruds noveller? Ser du deg selv som en krevende forfatter å få tak i og lese? Nei, jeg synes ikke det. Det er klart at jeg møter, den leseren møter litt motstand i meg. Det er helt klart. Men det er noe min måte å skrive på. Litteratur skal ikke være, for mitt vedkommende, ikke lett komme til, og det skal heller ikke være lett å tilegne seg den.
Om det krever mye å tilegne seg litteraturen hans, så er privatpersonen Herbjørnsrud svært omgjengelig. Hvordan vil du beskrive deg selv som person? Ja, jeg er Tora, den ene privatpersonen og den andre forfatteren. Og dem er det veldig stor forskjell på. Den som sitter ved skrivebordet er et helt annet menneske enn den som sitter her. Jeg føler det i alle fall slik at det er en... den som sitter ved skrivebordet, han er veldig hard, kan være kynisk, brutal i sin søken mot sannhet og slik, og hensynsløs i sin utlevering, mens den privatpersonen som sitter her kanskje kan virke mild. At båndene til gården i Heddal er tette har han vist gjennom et langt forfatterskap, og han henter mye inspirasjon i hus og mark. Så inspirasjon og motivasjon, det kan komme fra vidt forskjellige stand. Men som regel så kommer det ifra, gror det opp av jorda her på garn. Jeg dyrker ikke bare kønn, jeg dyrker også noveller på den garn her.